Du fikk det tøft I dag om 0-1, men det laget her ville snu det. Ja, de kom ut fryktelig hardt I starten her og fikk det målet, så det, men det endret egentlig ikke så mye på hva vi måtte gjøre, så det, vi skåret 3, og det, det var viktig for oss, men det var en fantastisk prestasjon av gutta. Det, de virkelig ville vinne I matchen her, og det, det så vi ut på her. Den første omgangen var en typisk engelsk krigerkamp. Ja, så de spiller jo på sin måte, og det, det tar jo tid før vi får, får ned barnet og får begynt å spille litt fotball, men... slutten av det siste 20 tenker jeg første så vi synes jeg vi veldig bra og så kommer jeg med ut litt I samme stil I andre gang men vi vrir det av og har bra kontroll så vet vi at det blir jo langball siste 10 men guttene gjør jo en kjempejobb og synes vi har bra kontroll på det synes du de leverte sånn som du ville ha det? Ja, de gjør det altså det, vi vinner 3-1 og det klart det, det, det sånn vi håper å skal se ut.